Halla folkens, velkommen til en ny video på kanalen. Det har blitt en litt annen video enn det jeg pleier å gjøre. Men jeg har lyst til at kanalen skal inneholde alt jeg kan gjøre, så da skal jeg også gjøre det her. I dag skal jeg smakstest av energidrikker som jeg fant på Europris. Var egentlig på Europris for å kjøpe meg en koffert fordi jeg skal reise til Bergen i morgen. Og det kommer det også vlogg på selvfølgelig, så det bare å følge med på kanalen og abonner også veldig gjerne. Og tusen takk til alle de som abonnerer allerede, liker videoene og kommenterer de. Det vi skal gjøre i dag jo at vi skal teste energidrikker som i hvert fall ikke jeg har testet før. Som jeg bare tilfeldigvis kom over når jeg var på Europris. Jeg finner frem to glass, sånn at jeg får smakt det fra glass i stedet for å drikke det av flaske og boks. Vi kan begynne med den jeg tror kanskje ikke er så god som den andre. Og det kan godt hende den her ikke er ny, men jeg har i hvert fall aldri drikket den før, og jeg har aldri sett den før. Extra Energy heter den. Jeg legger prisen under her. Da er det bare å åpne da. Sjekker datoen. Jeg sjekker alltid datoen før jeg drikker ting. Den var trygg. Det er deilig lyd. Nå heller vi opp litt. Det lukter faktisk Red Bull. Det lukter helt liksom Red Bull. Det var rart. Det smaker en blanding av Red Bull og battery, kanskje. Bare veldig mye søtere, tror jeg. Skal jeg gi terningkast på det? Fra 1 til 6, så vil jeg gi den en... nei, jeg må prøve igjen. Litt usikker. Jeg er veldig glad i Monstra, så det blir liksom feil å... nei, jeg gir den, ja, avhengig av prisen selvfølgelig. Hvis den ikke er for dyr, så skal den få en treer av meg. Men det er fordi at jeg synes den var litt for søt. Så kommer vi til neste. Det er den her. Den har jeg i hvert fall aldri sett før, og flaska er jo gigantisk. Skal vi se hvor mye det er... det er en liter. I en liter med energidrikk. 320 milligram koffein i hele flaska. Det er jo svinmye. Den heter Hellhound Energy. Den er jeg veldig spent på. Skal se hvordan den laget den. Dette burde jeg gjort før jeg begynte å filme. Burde planlagt litt. Det driver ikke jeg med. Den er laget i Norge! Den er laget i Norge! Sandvika Bærum. Nei, har du sett da, gitt? Da får vi bare åpne flaska, og så får vi smake på. Ikke brus over, da. Det er jo... Farven er helt lik som vanlig, sånn som den andre, og sånn som stort sett 80% av alle andre energidrikker er. Den lukter, jeg synes den lukter såpe, eller sånn der vaskepulver til klær. Det trenger jo ikke å være positivt. Nei, vi får smake. Det var i hvert fall rart. Det var sånn... sånn har jeg aldri smakt en energidrikk noen gang, faktisk. Sånn som det... hva? Nei. Hæ? Jeg klarer ikke å sette fingeren på hva det smaker en gang. Jeg vet ikke hva det smaker av den energidrikken, for å være helt ærlig. Om jeg synes den var god? Nei, det smaker hint av såpe. Veldig sånn... jeg vet ikke hva det smaker. Veldig rar smak. Terningkast.
De ska få för att det är kul etikett. Att det är mycket energi I flaskan. Och här kan du jag husker inte vad den kostar. Jag lägger som sagt prisen under här, men jag tror alltså I förhåll till att du får det där 1 liter så är 250 ml gånger 4 då för att säga sån. Så får du 4 små energidrycker ut av den här. Så hvis du bare opptatt av å få energien, og ikke hva det smaker, så kan du jo teste den. Men jeg gir den terningkast 2, for det, jeg synes ikke den var noe god. Hørte jeg? Jeg gir den terningkast 2, for jeg synes ikke den var noe god. Ok. Hvis dere synes det var interessant med en smakstestvideo, så trykk gjerne en tommel opp I kommentarfeltet. Hvis du har lyst til å se andre smaksvideoer av andre ting, så kommenter gjerne hva dere har lyst til å se meg teste. Det litt gøy også å gjøre andre ting også på kanalen, og ikke bare frisbeegolf og motocross, som det har blitt veldig mye av det siste nå. Men det som sagt, altså jeg vil helst lage alt, til en viss grad selvfølgelig. Og jeg tenker at smakstesting, det kan jeg godt gjøre. Det kan jeg godt gjøre. Den skal jeg by på da, for å si det sånn. Igjen, tusen takk for at du så videoen, så snakkes vi om ikke så alt for lenge I en annen video, tenker jeg. Og det kommer jo reisevlogg ute fra Bergen, som jeg sa. Så da det bare å abonnere på kanalen. Det helt gratis, og dere kommer til å få med dere alt som skjer videre. Ha det bra!